Kjenner du det, Selin Fredrikstad spiller nettopp spilt kamp mot Alta. Hva synes du om kampen? Nei, jeg synes vi gjør en god kamp. Vi starter litt slurvatt. Vi får en del unødvendig brudd, hvor Alta kan kontre på oss. Men så synes jeg vi viser styrke og kommer tilbake. Vinner komfortabelt til slutt, synes jeg. Du, Nordstedter, jeg får tre mål i dag. Er det noe en kan forvente av at du er på målkonto? Ja, det er klart. Jeg skal gjøre det jeg kan for å score mål hver kamp. Men jeg synes det er betryggende og at jeg på en måte er i gang nå. Det gir meg en trygghet som jeg kan bygge videre på. Det nærmer seg seriestart om en liten måned. Føler du at du er på vei til å finne formen? Ja, det føler jeg selv. Så ble det tre i dag, men det viktigste er at vi vinner kampen og får en god følelse. Så jeg synes vi gjør en god kamp etter hvert, hele laget. Selv om vi som sagt slurver den første halvtimen. Så. Har du begynt å sette deg noen egne mål for sesongen? Ja, jeg har noen mål. En målsetting, den holder jeg for meg selv. Ok, takk skal du ha. Det var en grunn da, så takk skal du ha for å lykke til videre. Takk for det.